Da jeg begynte i denne jobben for 50 år siden, så arvet jeg en stor pakke. Denne pakka har jeg med meg nå. Denne fine, innbundne pakka, den har en påskrift, og der står det: planer for skolebygg det aldri ble noe av. Men dere, nå blir det noe av! Og dere, det fordi at alle de flotte elever og flotte voksne fortjener det! Så kan vi glede oss over at vi får en skole på verdens beste skoletomt! Og hvis det går som et ord, så blir det verdens flotteste